Kommer vi på kamera? Hva er det? Vi vet posisjonene. Vi var bare i golfen. Det må treffe meg litt ned og litt sånn der. Alter! Åh, nå blir det sånn sklittakt. Ja. Nå er grønne mot grønne, så det går greit. Så da spiller jeg ikke en rolle da? Neida, du må ikke dømme noen ting. Ikke sant, Jon-Erik? Du er enig? Kan vi ikke, skal vi bare la det flyte? Ja, vi lar det flyte, ikke sant? Uansett om det skjer noe, en liten sånn kakk eller noe sånt, så spiller vi videre. Ja. Ja. Ja, du, Einar. Ok, hvem som skal starte da? Det er en slags papir. Vi starter, så starter vi. Sett. Ja, hva tror du? Einar Helge Meresund, 1-0 til Grønne Old Boys. Ja, ball igjen! Ja, ball igjen! Har du tatt på deg dere vesten igjen nå? Nei, ta på, ja! Nei, kom igjen, dere har ball! Kom igjen! Kom igjen! Gul ball! Hæ? Ja, det er bra.
Per Kristian Vik skårer 1 mål for Viks Exo, kapp mot Kjellar City. Bare så vi klarer, det regner ikke. Fordel! Frispark. Ja, men det var en rimelig god mulighet også. Ja, det er greit. Ja. Jeg har ikke prøvd å blåta en kamp, så det er lenge. Ikke kan bestemme seg, men det er vel. Denne dritt. Nå er dere jo en mann mer. Blinkskudd. Grønnøy leder nå 2-0 over Team Helge. Da var han Trond Gilberg som skåret. Kom igjen! Godt forsøk. Ja, det er vinn. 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 Ja, det er vinn
2-0 til Vig Sexo. Trykka, trykka, trykka! Veldig bra! Veldig bra, Jim! Ikke rett i mål. Jim Anders skårer og 3-0 til Grønnøyvold og Kim Helge. Bane 2. Gi beskjed, Jan-Erik, så får du slå det. Men ikke skyld fra midtball. 3-0 til Vik Exo. Og han er Stian Hulland som står. Da gikk, går fort en bok på en, og det var 4-0 til Vik Sexo, og det var Ole Vik som skåret. 4-0 til Vik Sexo. Mål i stedet. Gamle, gretne gubber. Altså, vi er unge. Nei! Hva? Jeg gjør begge der, da. Et par skritt bak. Hvor er skåringen? Han har skutt via forsvarsspillet, så det
En godkjent for din. I siste var en svart i som skulle. Kom igjen! Eivind svart i. Erik, stopp! Stopp! Hold! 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 Vik 6 og Leo nok 500 over Kjellar City, og det var Ole Vik som skåret. Kom igjen! Kom igjen! Hør da, hør da! Ikke begge mål! Vik Axel er 6-0. Over Kjellar City, og han er P. Kristian Vik som skår. Veldig hvor raffinert jeg skulle være. Hva er stillingen? 6. Ja, bra, jeg skal ta skutt. Nei, jeg må kutte ut! Grønnøy, 6-0. Og da var Jim Andersen som skulle svare. Opp!
Runa i meg. Åh, bra spall! Skal jeg bare zoome? Dere er på fjell! Da! Kom igjen nå! Mange av det her. Jeg tror det er nok. De som ikke begynte i stedet. Er du klar, keeper? Snart. Er det de som begynner med ball? Ja, det ligger opp til flere der borte. Werner, begynn å verke! Kom igjen, kom med ball, Werner! Der, ja! Ja, så du kan klare det! Du kan klare det! Veldig bra! Det er bare tull av de sier! Hva? Nei, kom igjen. Bare det der. Du er med, ba.
for rundt. Det er ikke noe bevisst. Det er ikke noe bevisst. Nei. Hva gjør det? Hopp. Faen, Trond. Vårt tosikker for Rik Saxon. Frank. Rik. Hei, Frank. 10-0. Det er 10 minutter, kjære da. Torstein, langt etter siden. Jeg er så jævlig skit. Jeg springer bort. Ja, midten! Nei, dommer! Det går bare. Det går bare. Nei! Han toucher med tåa! Se det på kamera! Nei! Nummer 2-7.
er dårlig med. Det står jeg er jo all jeg lukta. Du ser på Halsten og Roger. Jim Andersen skårer for Grønner. Det var noe 8-2 år i gang. Men Gerard Skistad skårer for Saxo, som bare var 11-0. Kip! Helge! Helge! Bra, Werner! Bra, Einar! Ut! Corner. Aha. Ja. Inkast. Ja, på Torstein. Ja. Jem, for faen. Inge, ok. Nei, på Torstein! Så det var 12-0. Stian Høgland. Hva du vil at du skal være? Det er 9 minutter igjen. Ja, det er greit. Kanskje at jeg gjorde feil. Ja, beklager. Jeg snøyter for et mål. Ja, det er mange, som sier det. Jeg tror du bruker pils du også. Ja, det rømte jeg. Ja, jeg gjorde det. Motsatt av det vi sa. Gjør Arne Skistad skoet av 13. Kom igjen, kom igjen, kom igjen. Ro deg.
Ja, nesten. Jeg er ferdig snart. Sju. Er det siste kampen, deres? Ja. Bare fordi at dere skal sette dere ned og drikke øl? Ja. Nei. Du skal jo være med. Ja. Jeg er ikke ferdig før 6:30. Hei. Så du, Agir? Nei, gjør det deg? Du var så tørst. Ok, kvarter da. Ja, det er kampen her på banen 1 over og Vik. Åh, fylte på ræv! Bare ta dem mens de står og diskuterer, sørs. Jeg tar den. Stå i ro hvis du skal stå foran deg. Ja, vest. Fyr løs. Nei, helt skit også. Ja, det er greit. Ta det der.
Hva er det som spurte du der? Du, Gidberg. Da, jeg leder bak. Jeg leder bak. Trond. Skal vi hjelpe deg, Rudolf? Kom igjen! Rudolf, du har en bak deg. Siste minuttet. Siste halvdutt av. Nei, det er ett igjen. Siste minuttet, da er det siste. Minutt ett. Helge! Det er bare god, Helge. Nei, nei. Gjør meg her. Gjør meg her. Ahem.